Jeg er valtepave og er tullefrans, og jeg er hekta på alt som er moro. Helt hekta på alt som er gøy. Silvio Berlusconi, you shall be rådmann, adviceman in Ringrike N. Hønefoss. Is it Armani? No, it's Dressmani. Engler sneen har sin egen sang. Har du aldri sett damer med kølle før, eller? Hockeyjente fra Hønefoss! Syns du livet er det tråkig, bli med oss at spille hockey. Vi er trange, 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 trange tights. Vi er trange, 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 trange tights. På Amariba, Therese vil gå fortest på ski. Vi går ifra de andre, ja, vi stikker ifra. Og vi prøver å bli kvitta, kvitta. Gjestina, ta vel imot Idol Steffen. Tusen takk, jeg tror det holder det. Jeg vil ikke synge visere. Eirik, du må se oss stå oppe nå. Hvordan skal dette gå? Vi har det så bra i Spania. For å gjøre norsk og frisk, til slutt en bit med raka fisk. Vi var helt hekta, og rett vi oss om med.